Da har vi kommet til oppgave 4.7a. Igjen så skal vi da derivere en miks av funksjoner. Vi har oppgitt fire funksjoner som før, og la oss se på den første her. Nok så komplisert funksjon. Vi har en brøkk opphøyd i minus tredje her, og her er det mange måter å angripe den her på. Det som man er mest nærliggende til å gjøre, er å anse det som er inni her for en kjerne. Og hvis det som er inni her er kjernen, så må jeg da derivere den, og da må jeg bruke derivasjon av et kvotientformel. Så her må jeg kombinere to formler, nemlig kjerneregelen, samt derivasjon av en brøkk. Så la oss først starte med å skrive om funksjonen slik at den blir, har en ytre og en indre kjerne. Så f av x er lik x i minus 1 deler på x i annen pluss 2 oppi det minus tredje er da lik. Sett den lik u, så får jeg da u opphøyd i minus tredje, hvor u er lik den brøkken der. X minus 1 deler på x i annen pluss 2. Og da vet jeg at g er lik u i minus tredje. Ikke sant? Så da har jeg det jeg trenger for å bruke kjerneregelen. Det f dx er da lik dg du ganger du dx, som er da kjerneregelen. Sett inn da for g og u, så får vi d du av u i minus tredje ganger d dx av x i minus, x minus 1 delt på x i annen pluss 2, sånn her. Nå kan jeg fortsette å skrive inn denne her. Kan for så vidt derivere denne her først, men denne her må tas litt med omhu. La oss se. Det blir minus 3 u opphøyd i minus 3 minus 1, som er minus 4. Sånn ser dette. Så da har jeg funnet den. Men denne her, her må jeg da bruke bruke derivasjon av en brøkk. Og nå har jeg jo allerede brukt u da. Så la jeg kalle dette her for v og dobbelt v. Ok? Som funksjoner. Så v er da x minus 1 og dobbelt v x i annen pluss 2. Da får jeg at denne derivasjonen her bruker da litt større klammeteng. Så her står det gange, siden dette blir et stort uttrykk. V-derivert, som er altså d, dx, x minus 1, gange dobbelt v, som er da x i annen pluss 2, sånn. Så det var da første del, så dette er v-derivert, dobbelt v, minus, så skal jeg da derivere dobbelt v, så det blir d, dx, og så setter jeg inn på x i annen pluss 2, så skal jeg gange med v her, x minus 1, sånn. Og alt skal deles på v i annen, som er da x i annen pluss 2, oppe i det annet. Så dette her er ingen enkel derivasjonsoppgave. Gjør ikke noe med u foreløpig, bare for å holde litt på uttrykket her. X minus 1 derivert. X blir 1, og minus 1 forsvinner, så dette blir 1. Så her sitter vi igjen bare med x i annen pluss 2. Minus 1.
derivert av x i annen pluss 2, det blir 2x pluss 0. Så det blir 2x ganger x minus 1. Og her har vi x i annen pluss 2 opphøyd i annen. Så da gjennomførte disse to derivasjonene her. Her kan vi forenkle litt i telleren, så da får vi minus 3 u i fjerde. X i annen minus 2x i annen, det blir minus x i annen. Pluss 2 minus minus 1, det blir pluss 3. Sånn. X i annen pluss 2 opphøyd i annen. Her skal det være minus. Sånn ser dette. Nå kan jeg sette inn for u her. Så u var x i minus tredje, x i annen pluss 2. Så da får vi minus 3. Og nå må jeg da sette inn en klammeparentes for u-en, for den er ganske stort uttrykk, så det er x i minus 1 til, x minus 1 mener jeg, deler på x i annen pluss 2, sånn. Så skal jeg gange med det uttrykket jeg har her, som er da minus x i annen pluss 3, x i annen pluss 2 opphøyd i annen. Men husk, vi skal ha minus fjerde her, så det har jeg glemt. Den er viktig. Så det er opphøyd i minus fjerde der. Ok, hvordan skal vi håndtere dette her? Jo, det minustegnet der, hva gjør det egentlig? Jo, det skal, da skal vi sette 1 over. Så det den gjør når du, har en, når du tar en brøk og opphøyen i minus, det er at du snur den bare opp ned. Så da får du sånn som dette her. Minus 3. Jeg kan forresten gange minus 3 inn her. Da får jeg minus minus blir pluss 3x i annen. Nå bytter jeg rekkefølgen på de to her. Så jeg tar det leddet først, og så tar jeg det leddet til slutt. Minus 3 x i annen blir pluss 3 x i annen, sånn. Minus 3 ganger pluss 3, det blir minus 9. Sånn. X i annen. Minus 2 opphøyd i annen. Så kommer dette her her. Det det minustegnet gjør, det er at sett 1 over, men når du setter 1 over, da må du gange med den omvendte brøkken, så da snur den seg opp ned. Så da får du x i annen pluss 2 her. Og dette skal opphøyes i fjerde, og så får du x minus 1 under her, som også skal opphøyes i fjerde. Husk at når du opphøyer noe i fjerde, så kan du opphøye, altså opphøye en brøk i fjerde, så kan du opphøye hvert enkelt teller og nevner i fjerde. Hvorfor har jeg gjort det? Jo, for jeg ønsker å stryke disse to her. Her ser dere det, at jeg kan stryke den, og få to der. Det står i annen der, og det står i fjerde der, og dermed kan jeg stryke dette her. Og da får jeg 3x i annen minus 9 gange med x i annen pluss 2 opphøyd i annen da, dele på x minus 1 opphøyd i fjerde. Så her er det en relativt tøff oppgave, men en nok så lærerik oppgave som viser hvor kraftfull kjerneregelen koblet med kvotientregelen faktisk er. Oppgave 2 er litt enklere igjen, men vi har et litt stygt uttrykk i nevneren. Det er ikke så mye vi kan gjøre her for å forenkle den funksjonen her. Her kan vi ha to alternativer for å finne den deriverte. Enten så kan vi bruke kvotientregelen som vi nettopp gjorde, men vi vet at den er litt rotete. Kanskje det er en annen metode vi kan bruke her for å gjøre livet enklere. Vel, jeg ser det at hvis jeg nå setter, siden jeg har 1 her, så tenker jeg med en gang 1 over x. Og den kan jeg, det er minus 1 over x i annen når vi deriverer. Kanskje jeg har lyst til å benytte meg av det, så kan jeg da tenke at dette her er en kjerne nå, så blir det en del på u.
Og den vet jeg, det 1 over u I a-en, og så kan jeg bare gange med den deriverte av u. Så her min strategi å bruke kjerneregelen for å sette nevneren lik kjernen, og så bruke den til å finne den deriverte. Det går fint an å bruke kvotientregelen, ingen problem med det, men jeg synes at kjerneregelen gir meg en lettere vei hjem her. Så jeg setter sånn som det her, 2. Sett først funksjonen, f av x, lik 1 over u da, hvor u lik 1 pluss x I annen, sant? Og da vet jeg at g av u lik 1 del på u, sant? Og nå kan jeg da bruke kjerneregelen. Så d av f, dx da lik dg, du ganger du, dx, sånn som det her, sett inn for da g og u. Men den deriverte, den kjenner jeg, og det litt av kluet til hvorfor jeg gjorde det I år. Jeg kan den uten at. Jeg vet at det minus 1 over u I annen. Så den skriver opp med en gang. Så det minus 1 over u I annen. Ferdig. Ferdig med den. Sett inn den her. Ganger dx, inn med det uttrykket her. Sånn. Så der sparte meg litt tid. Derivere dette her fort gjort. Da det minus 1 over u I annen. Kan jeg da sette inn det der. Det blir da 1 pluss x I annen. I annen. Så skal jeg gange med det uttrykket her. Den derivere. Det blir 0, det blir 1, det blir 2x. Så det blir 1 pluss 2x. Sånn. Dermed så får jeg med minus foran da, så det blir minus 1 minus 2x dele på 1 pluss x I annen oppe I annen. Hvis nå dere velger å bruke kvotientformelen I stedet for, helt greit, den gir også da samme svar. Oppgave 3. Da har vi gitt en enkel, ja, ikke så enkel kanskje, en ganske høy potens, men derivasjon ganske enkel, siden vi da kan bruke hovedformelen her. Så df, dx da lik den deriverte av x I 100, men det ikke noe forskjell, bare vi har en høy potens. Her det bare å gange potensen med koeffisienten, det blir 100, gange 1 som 100, gange x, 100 minus 1 99. Ferdig. Så det ikke noe vanskeligere selv om potensen høyere. Siste oppgave. Da prøver vi å lure dere litt med å koble to ting som kanskje ikke så vanlig, nemlig at vi endrer variabelen fra å være v, dobbelt v, til å være x, fra x til å være dobbelt v. Har ingenting å si, vi må bare tenke på hvilken variabel vi deriverer med hensyn på, og det da vi skal derivere med hensyn på v her, og så må vi da kanskje skrive om den funksjonen her litt. Nemlig her har vi potens av en potens, og da vet vi at vi kan da bare gange potensene med hverandre. Så her får vi dg med v da det samme som d dv av v I tredje, v oppi det tredje, gange en halv. Hvorfor det? Jo, for tredje oppbygd I en halte bare å gange potensene med hverandre. Så da får vi sånn av W 3 todel, sånn. Vel, den ganske grei. Her det bare å bruke hovedformelen igjen. 3 halve gange 1 gange 3. 3 halve minus 1. Som to todel, som blir da en halv. Opphøyen I en halte. Dette vet vi egentlig kvadratrot, men ikke skriv om den her, fordi vi har oppgitt oppgaven som en potens. Da skal vi oppgi svaret som en potens.